Arkivaren, Gud bevaren, kveles fast av støv. I sitt kjellerlokke må med savn han sukke mot pokalen tømt i svalen av det friske løv. Utenfor det høye store treers friske sus trenger til hans øre. Han må dem høre, han er bunden dypt i grunnen under Akershus. NRK, oppdrag Wergeland. Hvor er vi nå? Nå er vi på Akershus slott og festning i Wergeland sitt kontor. Det han innredet selv i løpet av våren 1841, utifra en inventarliste som Wergeland skrev, så har de rekonstruert rommet. Spyttebakk, stoler, skrivebord, ovn, faner, hellebarder, som han lånte på Akershus festning hos felthøymesteren. Og han må ha det litt sånn grandiost. Og så han går rundt på Akershus festning og samler inn ting for å lage en litt sånn offisiøs stemning her? Ja, han gjør det. Men hva er det som mangler her da? Hva med levende dyr? Han la inn en hoggorm her på et tidspunkt for å skremme de ansatte. Men ellers så var det ikke dyr. Men han er jo en spilloppmaker som Riksarket var. Han, nede i kjelleren tar han på seg et hvitt laken og står der og venter på at de skal komme ned. Og spretter frem da og skremmer jo liv av assistenten. Hva er det han vil med Riksarkivet? Kan du formulere det? Ja, da han begynner, så vil han drive med forskning og at det skal være, skal vi si, et kjernested for historisk forskning og formidling. Men så går det en kort tid, så lærer han egentlig om arkivene, skjønner mer hva arkiv kan brukes til, og så formulerer han en helt ny politikk. Og det gjør han ut fra en ny innsikt. Og det han da sier, det er at Riksarkivet skal være et arkiv for folket, for nasjonen, og det skal hjelpe folk i velferdssaker. Og med det mener han egentlig å gi opplysninger om eiendomsforhold, slekt, familie, tjenester som i dag er helt sentrale i Arkivverket og Riksarkivet. Men det er han den første som formulerer. Så når digitale arkivet nå ligger på nett, og folk kan søke opp slekta si på internett, så går det en slags rød tråd fra Wergeland og frem til det prosjektet? Ja, det gjør det. Han ville vært henrykt. Han ville vært så begeistret for å se at arkivene kommer inn i stuen til folk. Og det er en helt ny tanke som han representerer. Og han får ikke noe støtte på dette. Det er jo helt trist å lese disse korrespondansene mellom Wergeland og øvrige myndigheter. Ja. Fordi han prøver og prøver og prøver, og så blir han rett og slett ignorert. Ja. Han får ikke svar på en masse fine initiativ, eller han får sene svar og negative svar. Ja, hva synes du om oppførselen overfor Wergeland? Nei, jeg følte da jeg kom inn på dette og skjønte hva som skjedde, så følte jeg, som selv har hatt et kjempegodt forhold til departementet, og så følte jeg at han ble mobbet. Men han klarte vel ikke alltid å oppføre seg? Nei, det er jo det som er problemet. Ja. Men det handler også litt, da, mener du, om en nasjon som ikke har funnet seg selv, og som ikke har lært å oppføre seg den heller? Ja, jeg synes nok det. Jeg synes fryktelig synd på han, egentlig. Det er mulig det gjenspiller seg i boken, men det er litt sterkt, da, å sitte sånn 160 år senere og føle en sånn empati, ja, for mannen. Det kom litt overraskende på meg, fordi jeg er jo historiker i utgangspunktet og vil være veldig profesjonell, men jeg kjente hvordan det trengte inn i meg, rett og slett. Jeg levde meg inn i hans situasjon på en måte, og jeg har jo også sittet i hans egen stol. Den står jo på Riksarkivet, og det er en følelse av å ikke bli tatt vare på egentlig som riksarkiver. Arkivaren, Gud bevaren, elsker da sitt støv. Han er det og finner, Norges heders minner. I sin kjeller bor han heller enn ved rankens løv.